Kjære kyrkjeli, nåde være med dykk og fred for Gud vår far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Heilage Gud, du kaller ufullkomne mennesker til å være apostler. Vi ber deg, kall oss til å være dine vitne i verden. Utrust kvinner og menn, barn og gamle, så vi kan være levende steiner i din kirke, bygd på den sanne grunnvollen, Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den heilage ande lever og råder, en sann Gud fra æve og til æve. Amen. Det står skrevet i evangeliet etter Lukas. En gang,
stod Jesus nede ved Genesaretsjøen, og folket trengte seg om han for å høre Guds ord. Da fikk han se to båter som lå ved stranda. Fiskerne hadde steget ut av dem og holdt på å skylle garnet. Jesus steg ut i en av båtene, den som hørte Simon til, og ba han legge litt ut ifra land. Så sette han seg og underviste folket fra båten. Da han hadde talt ferdig, sa han til Simon, «Legg ut på djupet og sett garna, så det kan få fisk.» «Meister», svarer Simon, «vi har strevet i hele natt og ikke fått noe, men på ditt ord skal jeg sette garna.» Så gjorde de det, og da stengte de slik en mengd med fisk, at garna holdt på å revne. De gav tegn til arbeidslaget i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem. Og da de kom, fulgte de begge båtene, så det var nære på at de sokk. Da Simon Peter så det, kastet han seg ned for Jesu føtter og sa, «Gå ifra meg, Herre, jeg er en syndig mann.» For både han og alle som var med, han var full av otte og undring over fiskefangsten de hadde fått. Like ens var det med Jakob og Johannes, sønnene til Zebedeus, som fisket sammen med Simon. Men Jesus sa til Simon, «Vær ikke redd. Heretter skal du fange mennesket.» Så rodde de båtene i land, gikk ifra alt og fulgte han. Slik lyder det hellige evangeliet. I dag vil jeg snakke litt om tilfeldigheter. Har du lagt merke til hvordan hendelser som i alle fall tilsynelatende er tilfeldigheter, har blitt helt avgjørende for de valgene du har gjort, og hvordan livet ditt er blitt? For eksempel, hvorfor ble du akkurat du? Jeg synes det er fascinerende å tenke på alle de hendelser, alle de valg som forfedrene mine har gjort opp igjennom århundrene, og som har ledet frem til at akkurat jeg er jeg. Eller alle de tilfeldigheter og valg som leder frem til at jeg faktisk møtte henne som jeg nå har vært gift med i snart 30 år. I søndagens tekst så kan vi lese om noen fiskere som holdt på med å rydde opp etter en natts arbeid ute på Genesaretsjøen. Og mens de gjør det, mens de står der og rydder opp etter seg, så blir de forstyrret av en flokk med mennesker som er kommet ned til stranden sammen med en omreisende predikant, Jesus. Det blir ganske mange mennesker der på stranden etter hvert. Så mange at det blir vanskelig for Jesus å finne en god plass å stå når han preiker og forkynner. Så han stiger opp i en av båtene, slik at det skal bli litt mer plass. De tre fiskerne var åpenbart ikke blant de som hadde gått hjemme fra den morgenen for å se og for å høre Jesus forkynne. Slett ikke. De var der for å utføre yrket og arbeidet sitt. Folkemengden og Jesus er nok egentlig mest bare til irritasjon og forstyrrelse for dem. Og jeg tenker at i den grad de faktisk lytter til det Jesus har å si, så er det nok mest bare fordi at de ikke kommer seg unna. De kan ikke bare gå, for Jesus har jo okkupert båten deres. Men det ene tar det andre, og Jesus får etter hvert vist dem hvem han egentlig er. Resultatet er at Simon Peter sammen med Jakob og Johannes
velger å forlate alt. Yrke, båt, verktøy, fiskeutstyr, alt for å følge Jesus. Var det tilfeldigheter som gjorde at Peter og de andre ble Jesus sine disipler? Uansett. De får kall til å bli menneskefiskere. Og de får være med på å spre evangeliet, fortellingen om Jesus. De får være med på starten av en bevegelse som etter hvert skulle nå ut over hele verden. Troen på Jesus som frelser og Herre, kristendommen, er i dag verdens største religion. Og det er kristne i nær sagt alle land i verden. Det at Jesus denne spesielle dagen steg opp i båten til Peter og kalte Peter til å bli en menneskefisker, det fikk etter hvert ganske så store ringvirkninger. Var det tilfeldig? I dag er dette budskapet nådd deg. Er det tilfeldig? I alle fall, du har hørt evangeliet om Jesus, og du er invitert til å ta stilling til det. Var Jesus virkelig den han ga seg ut for å være? Var Jesus Guds sønn? Sto han virkelig opp fra de døde etter å sone alle verdens synder? Ja. Om du tror det, så er også du kalt til å være en menneskefisker. Du er kalt til å være med på å spre evangeliet om Jesus videre til alle de mennesker som ennå ikke tror. Er det tilfeldig? Det er nok mye i denne verden som er tilfeldig. Men når det gjelder spredningen av Guds ord, tror jeg ikke det. Kan hende var det tilfeldig at Simon Peter, Jakob og Johannes var på stranden ved Genesaretsjøen akkurat den dagen, akkurat der og da. Men jeg tror ikke at det var tilfeldig at Jesus var der. Og jeg tror at Jesus var veldig bevisst på hva han gjorde da han kalte Peter og de andre til å bli menneskefiskere. Er det så tilfeldig at budskapet om Jesus har nådd deg? Jeg tror ikke det. Hos profeten Jeremia i det første kapittelet leser vi: «Før jeg formet deg i mors liv, kjente jeg deg. Før du ble født, helliget jeg deg.» Dette står i Jeremia 1,5, og noen vers lengre fremme kan vi også lese: «Jeg vil våke over mitt ord og sette det i verk.» Evangeliet om Jesus har nådd deg, og du er invitert til å ta stilling til det, og til å bli en menneskefisker, til å spre evangeliet om Jesus videre. Du er kalt av Gud. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ande, som var og er og blir en sann Gud, fra æve og til æve. Amen. La oss vedkjennes vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader den allmektige, som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus,
Guds enbårne sønn, vår Herre, som vart avla ved den heilage ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, vart krossfest, døyde og vart gravlagt, for ned til dødsriket, stod opp for de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sit ved høyre hand åt Gud, den allmektige Fader, skal komme att derifra og døme levende og døde. Jeg tror på den heilage ande, ei heilag allmenn kyrkje, et samfunn av de heilage, forlating for syndene, oppstå av lekamen og evig liv. Amen. La oss be. Herre, vår Gud, du kjenner oss og elsker oss alle. Du vet at vi har gjort deg imot. Vi har glemt deg og det du vil vi skal gjøre. Vi har tenkt mer på oss selv enn på andre. Tilgiv oss for Jesus skyld. Verna heimene våre og de som står oss nær. Vær jo alle syke, ensamme og redde. Gi fred og rettferdig være. Hjelp oss å dele med hverandre, så alle kan få mat og klede, heim og arbeid. Kom til de som ikke kjenner deg. Lær oss å fortelle andre om deg, og lat ditt evangelium være forkynt for alle folk. Styrk kirkelyen vår og kyrkja i alle land. Lat ljuset ditt skine i vår mørke vær. Lei oss på vegen som fører til livet. Det ber vi deg om, vår Gud og Far. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast. Lat riket ditt komme. Lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen.
Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skyld, slik vi òg tilgjev våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta og æra i all ære. Amen. Ta imot Herrens velsigning. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Gå i fred. Tjen Herren med glede.